Hei tid, så det at her vi en nødgjent parste av Hjertamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøe, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henda parsten av Hjertamal. Og jeg får etter det å spille, Paul, hva ligger til av hjertet i dag? Ja, det er 5. kapittel i 17. Korintbrevet som jeg også sier om at vi kommer til å fære i Jøknon, og jeg skal lese sin til først. Vi vet jo at om jøreske hus likams okkara være brått nyer, har vi bygning fra gode hus og ikke gjørs vi håndtom, evet og i himmelen. Øysene med han vid bygve her, så får vi jo tog og kon lunches etter, at være iverklatt vi himmelska hus i okkara. Så satt som vi som oiklatt ikke skulle finnes nætjen. Ja, vi som er som kjalt i soffa, og det tenkt, du må lese det film. Ja. Ja, vi som er som kjalt i soffa, og det tenkt, vi vil ikke være urlaten, men iverklatt, fyrir at det deilige kan være oppslukt av løyvnen. Tannu har gjørst okkur før just fri hæson god, han som eisne gav okkur andan til pant. Tui vi alltid horest og vita, at så langt som vi i heima og i likamnon vi borste fra herran. Tui vi liva og i trygg, ikkje skoan. Ja, vi i horest og hadde helst vilja fære borster ur likamnon og være heima tja herranon. Tui seta vid eisni okkara og i a vera som hono luikar. Ja. Anna kvart vi nu heima etla borster. Ja. At her har vi vitsa med og jeg har jo også om at her i samband med at her han brukar å i horest. Tui vi horest. Og vi så ikke her og i 4. kapittel som vi tar framan ontan, at han brukar etta vid missa tog ikke møte, og i 16 dørende. Vid missa tog ikke møte, nei, om så utvarses menneske okkara gonger til gruntar, enter nødjast av innvarses menneske okkara, det fra deg. Det en underfull være lagt i løyven hun er. Ikke med seg møte på forhånd, altså. Og det være mer en sånn sikning og søsten til på forhånd vet ikke med seg møte. Det ikke at han har. At nå måtte ikke med seg møte, det ser så rævlt ut. Men til åren, altså, det lukket som vergen til godspaten, og det ikke med seg møte. Han lyser det så han vet det verkost. Her ute i 16. versen og det at om så utvarses menneske okkara gonger til gruntar så enter nødjast av innvarses menneske okkara det fra deg. Og det det mennesken skriver om i 5. kapittel. Akkurat, ja. Det det trykka og lysela og en standande menneske som Peter sier om at prøye okkara er ikke utvarses, men dolta mennesker i hjertans. Vi noen spek for å stille anta. Jeg får kanskje en prøye som god til ved døyra bart. Altså, fikk en gav til ut fra at vi som okkara i døyra bart. Men det blikknar med at det møte som hånden i døyra bart. Ja, sånn ja. Ja. Det er metas med et evonrukt på det. Ja. Og så samstånds ærlet. Så jeg har nok det ikke vært like han. Like om ikke til gang til grunn der. Men så vånen her, den livende vånen. Og jeg husker, altså, hvis jeg husker heltene av menneskene i det,
så man ofta man heldre gosser I halta uttrycket da nok så kraftig at ta moderne mennesker. De halta at ta og så løyv I livet her, så bare alt ferdig, ja. Så alt åndsje. Men Bibelen lærer oss noe helt annet. Og det som Bibelen lærer oss, passer nek beter vi tar verilega som vi verilega liv I. Og til at vi antallig mennesker, antallig skapninger, som, ja, vi har det likam her. Men, og du selv er det veldig godt døm på det, at selv om likam færre nek vi mån til bare ta tøyna videre tjenest, så anden det samme, og oppa til stindare kanskje vi tøyna. Og til det som man så sier her, at nei, så utvorstes menneske akkurat gang til grunn der, enda nu just av innvorstes menneske akkurat derfra deg. Og vi har sånne vittnesbord eisen om en ta mennesker som ikke bare det fysiske fer, men eisen hver og demens kommer inn, og termiskere kommer inn, og allikevel så ta og til andalige kommer. Ta deg høyre en sang, eller ta og til ferabia, jeg har opplevd mennesker på handamaten, hver og det blir så, altså det blir så klart, altså det så bjørst, og til dette vi, som omgående gang til grunn der. Då han sier oss når trångtåkere, han fjeller ikke tiver. Nei. Det så veldig godt at det godt ikke fjeller og tiver. Det trångtåkere, som stokket og løst, viskar åkne større og større iveflå. Vi har fytling av dård, vi tar ikke kjønnelige for jeg, men det er skjønnelige. Det skjønnelige tøymelig, og det er skjønnelige rævet. At her kan ikke lykke ondan innom nå I 5. kapittel. Ja. Og det er personlige opplevelsene her, og fri og navn, sammen med herren, det nekvar, altså. Tror jeg at herren så nekvar, altså, han så litt favor, altså. Og han skammer seg ikke via dette. Jeg så vøker liten når jeg ser komme fram om til bøylaldige tala liter etter til bare der kan man vil vise av for at han være oppmerksom på seg sinnelige vi møter jokken altså til særlige sinnelige I møter jokken som har beundret og ikke dette som vi tar lys. Og så kan vi spørre som vi løser her, etter som du leser, hvor ikke noe annet enn det som han valgte. Og bøyna vi svære, at det er det beste som han vil, og ikke det som vi vil. Vet du det kanskje gjerne, akkurat som teksten sier, som du leser, og I 5. kapittel jeg vet som jeg som ikke alltid og soffa det tenkt så vi vil ikke være uletten og det det som henter nå ja det kan være ulett og det imest fra menneske til menneske ja og jeg så glad for at som vi bløyta akkurat som det ikke mot sinne etla til å kunne hoksa, til å kunne uttale seg, til å kunne glede seg godt, ja. Som du sier at allikevel til en verløy ikke tøym og sånn, så at de mennesker. Ja. Men det nok ikke vi tøy, ja, til å kunne innelukke her. Ja. Vi vi ut i tøymelig, ja. Ja. Vi ut i tøymelig tilværende. Ja. Men han evige tilværen, hon ui okkom. Akkurat. Og til hon som vinner mer og mer fram her, som han sier her, at trångt okkar som stokket løt virkar okkom, og i større iverflow evige fytling av dord. Ja.
Ja. Og det det som vi kjenner, og det tannpastren som ui okkon, som gjør til at dette her er vi av, det virker nek mer naturligt enn om vi ikke åtte hente her pasten. Vi ser dårtene, så er vi fytlingen av dårtene, som vi hele andan givne okkona. Og til det som helder mennesken oppe, og til det som bygger mennesker oppe. Ja. Jeg helt alltid fyrir at det uttrykket oppsløkt. Ja. Fyrir at det deilige kan være oppsløkt av løyven. Men så tar jeg for også om hver det han som løyga som teker alt. Det jo løyve. Ja. Ja, og løyven. Så det ikke noe av høykelet som får fram. Men det noe som omvetelige, damlet og godt. Og han gjort dere for just for Jesus jo god. Hans møsne gav dere andan til på hans. Så man mangler ikke. Jeg beundrer at den personen, talsmannen som han nevner, god i randen. Og så alle som jeg omkom for anledning til å avspekle Torgods. At sannløgjen til han, som da 3 kapittel enda vi, at det ingen annar som kan avspekle Torgods utan de som trykker Jesus. Til løyve her, og møttøkken skulle være en ratta. Men det er samtidig undras iver at hva jeg finner ikke først så løyde på seg urbrøvene som vi fikk. Men nå det en røykdomskjelte, altså. Som fløyer, og som sier at som en sterske streimor, frier herren, sier han djupor, han miltor, han reimor, stilt han hjertakjer, og han teker til i meie, og han brøkker sted det, og så framveis. Og det et hev av glede. Ja. Så det kvultar sted. Ja. Det så helt omedelig størst og underfullt, altså. Ikke ei hette i løvnån, det fattigdom. Det veldig fattigdom. Det alt annet i tilværen til fer fra åken. Og vi færer fra tog, ja. Men hette her, det stender, og vi kjenner det langt ui åken, altså, det er avleggene ui åken, vi ser nøyene, hvis det er hele andre som bor ui åken. Og jeg husker eisene til her, du siterer du enda av 3 kapitlet. Ja. Og her, men ødelvis som vi omgår for anledning avspeklet dårlig herrens, være ombrøtt til som og mynd, fra dårlig til dårlig, som fra herren og i antene. Ja, du har jo, Markus, fatagt mal i men allikevel altså, skoet du i tjøkken dette her, fataka, det er dårlig kjørt, altså. Så jeg fra dårlig til dårlig, som fra herren og i antene. Hva det til, ja? Ja. Det är akkurat det, men det är resten det upprättliga. Ta ui, när så störst, ja. Att det fattas år. Ja. Du har inte någon år. Nej. Du finner inte kanske år i hela tiden som huskar till att lösa det som en veriläge som så stor. Och här har en giv jokom. Utan alltså helt oförskilt att purast av nej så in ja. Utan det kräver jag när av och så han giv jokom då. Ja. Han gever kvant det. Men tog är det också att han teker till så i 3 kapitel 8. För vi nu att det gever och själv om vem alla. Ett man och så som tar var vem allas bröv till tickare eller fratik.
Och så säger han att det är underfotla. Tid är det brev åkare. Skriva in oj görst åkare. Kjent och lise av ötlun människan. Vi tar skiljas hast att tid är det brev Kristus här. For det til vi åkken, skriva ikke vi bletje, men vi antens livande gods, ikke av støyntalvor, men av kjøthalvor hjertans. Slukt og alle det har vi da god vi, Kristus. Ikke har vi da åkken sjølvun, dova av hoksa nek opp, og han sa åkken sjølvun, dolanskaper okkar av god. Av god. Som øysen gjør jeg kom fører fire. Jeg vil at tjenere som nødgjøn sottmålet. Ikke bøkstavs, men anta. Du bøkstavren dreper, men anta ikke livet. Ja. Det altså, jeg husker ofte om akkurat disse kapitlene her. Ja. At det nekker at du dyrer bærast da. Det er det her sida så helt omedelig godt og greit, ja. Og at det gjør oppvendt hormonen vi tog ytra, altså steintalvnare, som ångan tog kunde flytta inn i okkon og hjelpe okkon, men bare kunde faktisk peike okkon og kreve av okkon, utan at jeg nægge hjelpe. Og han nevnte øyla tøylet her, og han kallar gamle tjeneste for tjeneste deians. Det var tjeneste deians. Ja. Jeg så ikke at han røyke unga mannen som sier han helt i lavene ved Jesus. Hvordan, altså den karløy kjæren fikk til. Og hvordan han tunker han ved til han fra sted. Så han det han selger alt og gjør det til det fatak. Så skal han låta deg skatt i himmelen. Så han helt i laven og gjør det til han. Jeg sa at jeg skatt i himmelen. Nei, da han hakna igjen ordentlig. Ontene. Ja. Det tar ikke på seg av karløkken til Jesus. Slett ikke. Nei. Og så gav det han vi åkken, altså. Ja, det er ivestreimende kærleik fra honom som... Ja. Og det er, altså, alt dette her som hever vi god å gjøre, helt fra opphavet, fra begynnelsen av, det er at god er kærleik. Det er kommet til, jeg ser orangene som er her. Da jeg sier det er jo etlent dørende. Han sier det ikke dørende, jeg skjalt det som dørt heie, er her 8 dørt, både sammen vi har sånn, mengan større dørt. Tøy vær det som borstersvann og i dørt. Mengan må skal det som værer vi, værer dørt. Vi tar at vi nå, jeg var slik av vevn, så ganger vi fram vid Miklund Dirve. Det virker tungt å lese det. For mer altså. Så kjørte jeg 4. Men inni alltid er så røykt. Til han viser av hvordan leven. Hvordan Ja. Han kunne anka dårligt. Deien er ingen dårligt, altså. Nei. Så viser han også her i midtelen her, at selv om det er en avviset dårligt, ta i loven kom, Ja, var 8 dårligt. så ta i Moses kommer ned av at fjallene, og han skøyner til dårligt gods som her avvirskanna. Han skøyner så størst at folk ikke tolte han ikke. Det tolte ikke kine av Moses. Og jeg myntes en person som kommer inn i et høle, en av mannabygve som skøyner, altså.
Og ikke bare skoene som man legger mest til det, men skoene så bjørst at de tolta slett, ja. Og tog måtte Moses så teka det her teppet, eller hva det var, og diver seg, det klei, og diver anlite, for tarra skuld. Ja. Så de tolta jeg var sammen med Moses, ja. Og så gjør det, så var det, helt man av fram vi tog i vennan om, at hver affær ta og i Moses vil lysen opp, stender her i vers 15, ja, enda det ligger at iver hjertetarra ta i Moses vil lysen opp. Altså, at det som fjallte dørtene til Moses, omboer neka, som at det ligger driver hjerteisen, ja. Det er ikke bare det fysiske, men eisen det antallet, ja. Men samståndet så var det eisen til å uttøy at begynner vi hei Moses at det klei i fire for at de tålte ikke sånn dårligere, men settene ble til klei lagt og diver for at det ikke skulle avdukkes at nå var han ikke dårligere. Nå var han borster. Ja. Det var svunne borster, og det er det som omtaler her. Ja. Men han er dårligere som Jesus vi hele andan tjåkon og ujåkon. Jeg halte at det er så helt om medelig verkerst det som du leser her, at tid og brev okkara, skriva inn i gjørst okkara kjent og lise av ötlun menneskjon. Vi til å skilja sast at det brev Kristus har vært til vi okkon, skriva ikkje vi blekje, men vi anta hins livande gods, ikkje av steintalvor, men av kjøttalvor hjertans, og te vil så sia te, at det er en gods tjeneste som ganger fyrer seg ut i dagliga og i mittel mennesker. Ja. Og i likhamnene. Det er vi som tryggva altså utgjørt vi har gods stortene, og hun bor i okken. Og på samme måte som Moses, så legger vi ikke mest til det. Vi husker ikke om det, men andre mennesker legger mest til det. Det vet jeg. Det har vi hørt bare en affær fra mennesker, og jeg husker nægget som helst, så jeg husker særlig om en unga mann som faktisk får eisen alt for tullja, men som levde et liv i alle tøy som hesten heimer her av Bjøva, kan man si at det på tammatene. Vi rusant løye, og vi kvinnen, så det alltså han fick allt det som han ville ha, men det mätte han inte. Och han var så jag någon trötter av oss ner. Och var det jag näck och han så döje som bara alltså inte mer gott 30 år gammal. Och han säger bara stöd då han är en sjukrunat. Det är så inte skott att hävda. Alltså han mest det till. Ja. Det var jävla störst vad. Och han långtest alla tiderna. Och jag tycker faktiskt till att han fick det som var långst efter Arna får härifrån. Ja, det är nog Herren sitt frid. Det är en sån långa sån. Ja, akkurat. Ja. Att det är alltså en bägen anmening och en uppmuntring till oss att det är mera spurning om det liv som bor i oss än till att vi ska röjna att leva upp till några idealer som kanske inte har för oss nästan är möjliga. Det har vi ska motsatt. Det har vi ska motsatt, ja. Allt som vet vi ska. Alltså, ja, akkurat. Det har vi ska motsatt. Det har vi ska motsatt, ja. Och det är egentligen talmonen han ger upp vi här och i sina kapitlen, i 3 kapitlen. Det var ju för års men skulle inte så ända test som svan post. Här säger han det, ja. Men sinnet har det varit härst. Det är lika att länta det här var det för anledningen. I samma ta i en gamla sottmalen vid releasen, han som svinner bostor och i Kristus. Svinner bostor och i Kristus. Ja. Och hur kan han svinna bostor i Kristus?
Han røys, han uppfyllt I alla lovena. Okkara vägna också där till. Ja. Okkara vägna. Man kunne nästan brukt det samma år I att sagt han är uppslukter I Kristus. Ja, men det stämde ju gamla människor I Rombrand 6. För krossfäst vi honom. Fyra synda lika med alltså. Sjätta lika med. Skulle vara lunch. Så vi inte skulle tjäna synden. Det stämde på en fram. Ja. Och next stiger under allt det här. Så det är och uppror det öliga ovanligt. Jag vet att han som till han av Guds nåd. Då vi till han som inte av Guds nåd så vi då I Kristus. Och han och jag. Det akkurat det. Det var strävet som att skilja att det är vi nöjen intill så att Anna först är nöjkos och I Kristus och han ut här eller så det inte och det blir inte till inte att vara det ta du trust du så är du I Kristus och han ut där ja och så är det en person alltså ja. Allt en person alltså så löjda ljóa det är gott ja gjort ett vi han ett en skapning som man säger ja och en skapning som alltid nödjer alltså och det är Kristian nödjer skapning I gamla till färre och det är vår nödt och allt det från Gud som I Kristus samte okkom vis I självan och gav okkom tjänast och sottare och vi då sände på I Kristus och så säger han ända till som det var god I amen till vi och vi blir I Kristus vi satt vi god vi satt vi han som inte kände till synd men som god gör det till synd för oss och ska så rykta att det här och inne I halten någon alltså det är så helt otroligt alltså. Jesus spurte Marsta, trus du hæson? Da han sier at I uppreisende løyve. Og han livet tror jeg skal aldri alle er dodja, sier han, trus du hæson. Og jeg får knappt komme til meg nå en dag, jeg vet ikke om det var så jeg var sammen senest, at det er vi at trykva. Ja. Og så løy som det gjør, så kan det kan bli gjørst til press og stress, ja. Men det verleggen det mest kvilland som finnes da. Og det som kom til meg var, hva det at trykva av Jesus? Ja. Jo, det at teka alt det som han hever gjørst, og hever givet okkon, og gjøre det til sitt egna. Ja. Det som god til givet okkon rett til. Ja. Vi tar at Jesus døye for synder okkara, og reis opp at okkon rettvisgjeringa, altså faktisk vil rein og rettvis syndafruja, god til givet okkon retten til først eneste menneske til at ta av døy, at gjøre hetta til sitt egna. Hetta eier tog at god til givet meg det. Og det kan ikke være enklere enn det samme. Så vi skal ikke strøyast, vi skal ikke strevast vi å få et avvist urslit, men helt einfalt bare ta imot tog som han hever strøyst og strevast for jokkene. Og her vi er kopplet i hente her nøye streimene, og nøye ikke bare et hodtak. Nøye en verleidje, og hun blir en verleidje i okkene, tog hele anten nøyen. Anten nøyenar, vi han omtaler eisen, ja. Hele anten virksom nøye ui okkar innere mennesker, som fyller okkar vi rettvise frie og glede, og i hele andan som han sier, og som gjør alt det, at alle som bokstaven her, som ikke nok passer inn i høttet til okkar, blir til et veldig liv,
inne i okken. Og det stora. Det evangeliet. Det visst. Og så det her helt av fætlig vånen om at, ja, men, det enda skjer. Godt nok for lika med til affær så lyande, og til affær til tjokken øtlån, og vi vilja det ikke. Vi har avmarska tøy, og det kunne godt steg og best 4, og så et dato som tandauren tar vi færre herfra, men vi det ligger slett ikke her. Det hører til til tøymelig, til færre til. Men vi tar finnes ikke avnleggene inn i åkken. Jeg har nærkere her skriva om da jeg vet mala gamle Ebenezer innan i 1906. Og det var i januar og februar måned. Søgnast for han ble malet. Og det var en årsak for det. Det var tog andre slånd var ferden til Svørisk. Og han bor ikke av Holtrafoss. Thomas tok av kunst. Men han fikk, han kunne ikke snakke altså. Han måtte, det som jeg følger og synder det, altså, og han fikk hjelp, og kom etter, og tog ble til å male, og han visste han som det at vi skulle ha føringer for det. Han fylte trusjar, og i 6,5 trus. Nå er han 6,5 trus, det er han født i 6,5. Og jeg minnes vel, størst det her virker på meg, mine. Da har jeg lært fra 3,5 trus, 4,5 trus, 5,5 trus, 6,5 trus. Ja, vi er godt å ha læret. Og var kommet her til, og var vi jo i oss ned versen. Og det var veldig spennende. Og særlig spennende ble det at da jeg så Petra Haber kom, vi så noen hekta spretter og grør rundt han om til Løyvo til Svai og Fred, som til stund om vi tjorke for så fotla frukt skal du så kjenne det. Jeg skriver den etter 9 morgen og lette ferdig ut etter her, og man kan alltid legge mer tre. Og jeg må bare si at langt i foretrykk kom, da nå Ebenezer. Så det ble ikke nærke så løs. For jeg beværet det gamle. Det var bare en møtsatt. Men det antallige ut og den stolt jeg var for meg at være mittlen slukere personer altså, og så oppleva omsorgene i nasjonen for meg altså. Det har nok vært spesielt. Han gjør ikke mannamål, til jeg var da vi gjør, men det har vært veldig karskommig altså. Du såst ofta andre ut av gøtenstand og pratet med folk. Ja. Og så ganske gode tog. Ja. Og det var høy og lås, det var lukket mye. Lukket mye, ja. Ja. Jeg kom så nå, noen år, noen år siden i Malai. Jeg fikk noen arbeid her, midt i det gamle havnene. Og 4 personer som kjente jeg han vel. Til dømes han som er i Høylsøla. Han var sant, ja. Jeg har så det han ta, vi kjøpte den fra han i Sarepta. Ja. Og han sier jo en av dem jeg maler i husen til honom, her oppe her. Og Karsten Winter. Karsten Winter, ja. Ja, akkurat. Han er en så veldig elskelig kone. Og hon omsatte antallet. Og jeg maler i husen til Sonstein, som Åla Wålsen er kjøpt ut av en døtter Sonstein. Konan sa. Ja. Og
där Karsten han och det är med. Han får enkelt för bo i nästa morgon. Jag tog ju upp och det sa med standard stia som stod ner och en annan bil ett lockar. För att röcka. Och han kom till mig och spela mig vad det är. Så säger jag vad det är. Och så spurte jag med mig om jag inte kunde mala sig rusnis. Och det kom det gott. Det är inte med åt det. Jag är i livet här. Men jag var 4 år. 6 år var det en massa stad jag var här. Jag var livet i Tjejoltrus vid Majmana. Og det är inte mest ett serie i personen i närkant jag vita. För ötlån ting. Så var jag in till Kono Vikkodal Kristiansen och Mala. Han var dejra och var inte. Ja, det var nästan på en syn av. På en syn av. Ja. Och han blev jag gick in här att bara jag vita när det kommer rocknings. Men jag är en avtal vi kom att det skulle inte komma att bli rockningen förrän hon fick han vara inne och är en antag för time. Så samtidigt som man arbetade så var det så spännande att det här när det blev när det var och han är utanläst. Och han kallade sina tillsyn av vissa time den där mannen han är omkant upplevt så han säger han till han tricksbolla i allt som var skite. Och han tog sig av sakitten och runt om. Och han är omkring uppleva sort. Han rådde i chattlen också. Så stottligt var det att arbeta för det mannen. Alltså. Otroligt stottligt. Så var en annan långt nere som bara målade sig in i hus. Och det var inte minne gott. Jag minns inte ordentligt. Månte han öta restor för att månte han öta. Och jag fick det med. Han bor bara sin långt nere i gatan. Här uppe. Det är det gamla kvarteret. Tunkegöta. Ja. Tunkegöta. Ja. Nej, jag nämner bara till er tror jag att det var också en sån marskapel i Möjden Löjvet. Det är Malibnesar som kom antro och som blev föringar där. Så det var också vi var kauren och visst. Ja. Jag var föringar det inte antro som fyllt 45. Ja. Jag menar av 19. februar han fyllde. Ja. Och vi gick i realskola då. Anna Abbadats antro och jag gick flotcha med Dr. William. Jag minns alltså jag vet inte alltså om han själv var hins med trooper India Davis. Ja. Jag hade nästan han var hemma ta eisne. Ja, det tror jag. Och akkurat med örmest han var alltså här var det här förringar down ta det var så som jag var ute det var 4 parsterna. Och vi en dräcka mån rundsticker och så här. Men bestämt att Davis var här ta eisne. Ja. Det är så väldigt 41 i februar 41 och han dör så i september 43. Ja. Ja. Ja, han var bei en bojament og et livande vittne i havnene. Ja. William Heinesen helt øylandek og andro. Ja. Han sette seg inn i sjælen til kistans-tøy her. Bare for å være og i fri, han spurte om han godt. Ja. For at velge vi minnene om, det var nok stjernkammer. Ja, det var på en måte noen år i midtelen der. Ja. Så William var født i januar i 1900. Okay. Ja, så det var 4 år i midtelen der, men det var grannar. Ja. Og det har spalt nek sammen som smadranger. Kjalt om aldersmåne var til at det 4 årene som nek for badnårene. Men det har nek minner sammen, og han skriver eisne om antro, og i Ångsdagsund og Søvån. Stuttsøvån. Det är alltid i närhet att det är alltid så ovanligt att du finner dessa personerna att in i görsten. Alltså någon många människor. Ja. Det som jag också är
at det det innare liv som teller. Ja. Ja. En part av det ytre liv någon, det er kanskje sin løye. Det kan godt være læresetninger. Ja. Og her kunne vi være så reallig imisk i læresetningene. Men fer vi inn til alt disse imiske fætene og læresetningene, til høyre til det ytre, og komme inn til verlige, altså andans liv, ja. Ja, men så einleggen her. Ja, ja. Så ikke som hindrar. Einleggen det rående. Ja. I for god. Ja. Og hit åttara, det var så være her. Det så det i meg som du oppvakst. Det akkurat det. Det akkurat det. Det øyelig imest. Og tog blir det bare et størst rydgjødømme til å klare å komme innom imiske lærefætene der. Og så får fæter og hver en øron etter til nødja menneskene som han lagt i åkene. Ja. Og ta unga grenser i verleggen. Jeg hadde at han tog igjen av svåre årene. Og så at årene i 18 som kom samband med folk. Altså, jeg fikk for lunges det etter då, men nu han ikke for lunges til det. Det var så djevant. Det var en tjänast att vi 4 människor som då måtte utinna rätt. Och de måste vara ta 4 dagar som har de vanta i. Och så det jag tog akkurat hur stövan var så dem. Ja. En kona vi en vann så nu färg åter ut det som jag nämnde ju om Peter. Jeg vet ikke hvor jeg har vært så løs. Så jeg synes det tog inn at da jeg har lyst det 3 kapitler i 4 Petersbrev, så det en kona som en mann som ikke vil lagt året. Og hver var mer i øyen for ikke lagt året enn Peter. Og jeg kunne det tog inn at Jesus var. Han alltid sin egen løsning av ødlene. Men jeg ber for det her, sier Jesus. Jeg trykker hun ikke måtte switche. Så det kunne være. Det er et øyne å vende vi så største brøvertøyene. Det er det største uttrykk. Og her finner du at det er omsorgene dine. Fra Jesus til Peter. Og hvor arbeidet så at han fikk lister? At Peter måtte bliva så løy som han måtte jeg være. Det var konan, altså, det finnes jo framar tankene i samband med 3 kapitler, 4 Petersbrev, at det konan som hever en mann som ikke vil lagt år, og han skal vinnast 8 år vi for konesøyne. Ja. Och till här du finner han den här dörrgripen som du kan läsa. Jag alltid ska läsa bara så versen. Skärst och tydningen av konen, till tryggvande konen. Nu har vi nämnt. Har synte bara. Ja. Ja, det är 4 Petersbrev 3 kapitel och första vers. Jag somlas till koner vertikar egna mannen undergivnar för att enda teir och inte vilja akta året kunne være vunner 8 år. Vi for kona syna. Ta det skjutja reina bor tikkara og i 8. Akkurat. Ja. Ja. Det er alltid til løyve. Det er innare løyve som han viser av. Det er her hjertens brev som kan leses av øtlåna. Så här är vi har haft en uppgave att det bara näka som är syns det är så men det är otroligt kommit strunna fram. Ja. Och så säger han om att det är kaproj ska vara. Ja, så säger han här för att 3 vers jag pröjtikar vill inte ett utvarstes flatter och hangt godstas eller kläje men dolda människa hjärtans
vi hinner spekføre og stille anta, og for gangelige brøye som gode, ekvelige dyrabarst. Ja. Og til lokkast. Altså, det her som jeg også, som jeg nevnte, begynner vi på forhånd. Så kommer undan lokken på forhånd, alle verja, alle omsorgen, det kommer undan, altså. Det er ikke noe som gjør haltan til at han var, for jeg bøter på akkurat breka, og det kommer undan. Det til mennesker som utan løyt. Ja. Altså, det så vakkert å skåva. Ja. Halt det med tallet. Ja. Ja. Det han nødja menneska. Han nødja menneska. Ja. Han nødja menneska slekten eisne. Akkurat, ja. Ja. Ja, bare hoved, bare kjem knapla til med det sørste her, det ui. Ja, det gamle, ja. Nei, jeg husker om sørste kapitlen, ui bøyblene, åpenberingsene. Ja. Han sier, nu sa nødjan himmel og nødja gjør, tog en fyrre himmelen og en fyrre gjøren var færen bort, og havet var ikke langt. Jeg sa en heilige sted at nødja Jerusalem kommer nyer av himmelen, fra gode tilgjørda som broer, og prutt for bruggaven søgnen. Og jeg hørte rødt fra hasaten, og hun sier, «Hikk, bostaver gods ikke menneskene. Han skal bygge tjattheimen. Det skal være falkanser, og god selv skal være tjattheimen og være godtarra. Han skal turska kvart tar av egen tarra, deien skal ikke være langer, og kvart sorg, skrudj eller pyna skal være langer. Tog hit fyrra færre. Han som har sier, «Hikk, jeg gjør alt nytt.» Og han sier vi med skriva til Jesu år troverd og sånn. Det er ikke gammelt. Ja. Så det nødt, ja. Ja. Det akkurat det her. Det navnet som Gud presenterer for Moses, ja. At ja. Navnet, ja. Men det tåser eisen om til at alle tøyna framafyr okkon, her og nu og framafyr, ja. Men det var annars sier han her i årenkapitlet og byrjanen i her. Tøy det sett ui med at det skulle ikke atter komme til tikkere vi sorg. Om en nå valgte til sorg, hvor tatt han og gjør meg gleden utan han som valgt til sorg. Og just det skriver jeg for at jeg ikke jeg kom skulle hava sorg av tøymon og jeg åtte jeg haft glede av. Tog jeg hava det alit av tykkon. Ötlun, at det som gleder meg, gleder tykkon ötl. Så tar seg han om seg neien han fikk. Ja. Ja, det ommetallig otakant heter. Hvordan ser mævren som vi tar framfyr Jakob Paulus? Hvordan han tjekker på i det som han gjort? Et eller annet som han gjort jo i lika med hans. Vi lika med hans. Ja, altså, da han levde etter til gamle sattmålene, ta fort han ikke at drepa de som stod i motor, ja. Og til å si at de som fylte til nødja vennen, som da ble kallet, at fylte Jesus, ja. Men så tar han så selv å være stegget av vennen til Damaskus og komme å kjenne han, hin avja, menneskesonen, Herren, Jesus Kristus, ja. Og kommer inn ut av nødja sattmålen. Ta brøyts den fullkomlige. Hetta hjerteleg her som uttrykt her. Det ikke et hjerteleg som her hoved øya mennesker. Først ikke så, eller så. Men tvørst måter å vinne mennesker. Vet du gåa. Og at hende omsorgene som altså, at det er vikfemma til at ja, nu er det nok så herrer i åren og det fyrra braun og vet det.
Och nu kör man här till att när han själv hever han faktiskt sorg av tog att han har kanske just öronsorga men det är inte gott. Det är så att öliga vikfant människa här är hunden som inte fyrte för nökron arena. Det har man så sagt för det tog ja, som är minnes alltså. Han utleverar sig. Är det hörst det? Ja. Ja, han ta väl som inte efter jag tog i söken och hjärtan av människa att han utleverar sig. Nu är sloppe och ta särst och tolja. Ta särst och tolja att i sötna som ett lås. Jag har inte kunnat hjärtan om alltså. Det är nöjda månader. Ja. Det är i varje och stäffast evangeliet. Det är ju allt plassvimmar och nöjne och allt det där. Ja. Så man kan inte säga att det inte är verkost. Hvis det däckar. Men det är verelöjt alltså. Det är tortarukt alltså. Det skojnar upp om allt alltså. Ja. Ja, det är verkligen det himmelska löve som långt gör sig galtan här och gör. Ja. Kom ruscht ut, alltså lät han där bia ta. Ja. Vi vill ju tro som i himlen så gör. Så det här är inte något som bara ska boja till en affär. Men det är virksamt här och nu. Ja, det är det. Och det är detta som flyter i rum. Det är aldrig funnit på att jag kom till ett människa. Vad han, alltså, där man kommer till människan, alltså, det är så verkost, alltså. Det är särskilt spoilet kommer upp och ska det nu för att bråta ett människa nyer? Nej. Det ligger ju inte i. Nej, det ligger ju inte i. Slett ikke. Ja. Har du noe legget tjatt, Paul? Nei, jeg har ikke legget tjatt. Nei. Du kan ikke tenke en bønn og bysa vi åkken. Takk for det, Herre. Takk for det, Herre, gå så underfotlet du erst. Herre, til verelagen at du skal være at han som sitter her og i lika med okkara og fortala til din elskapet og okken selv var vi et okken selv til det som vi tar nu kjenner og etter det som alt trønner til etter det som ber til å ikke anna helter mer og Herre vi ber for ødlån som vil jeg lette øyre til og hjärsta og lov så at jeg kunne være frelst og kjenne sannløyga. Takk for det og takk for løtene. Takk for alt lesa stundar i Jesu navn, amen. Amen. Så var det her som parst av hjertemål kom enda, og vi er ferdig at takka for jokken, og vi er Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parstar av hjertemål som her var vært, der kan du finne av YouTube om du leiter etter Iktus Sjønvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisen over å lage her, og han kommer eisen over å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.